Kautlegende. Jeg hater skolebildedagen. Det er fordi du ikke er forberedt på den, min venn. Jeg, derimot, har tydeligvis vært i kamp med en grusom og avskyelig fiende. Du skulle bare ha visst. Den smelta tannbørsten min. Sannelig, du er en stor kriger. Verdig å få ditt skoleportrett tatt. Ja, eller i hvert fall en selfie. Hello, second. Kan like godt det. Fordi skolebildene i dag kommer til å bli en øvelse i ydmykelse. Akkurat sånn det er hvert år. Herr Rogersen, jeg har fjorårets skoleårbok her som du ba om. Vi har mottatt spesielt mange klager på denne. Det er ganske ille. Ja, jeg er godt kjent med disse bildene. Eller bevis A, som de kalte det i rettsaken, som satte presedens for hva som kan bli sendt i posten. Jeg er også kjent med bevis B til Å, også kjent som skammens vegg. Så ikke snakk til meg om dårlige skolebilder! Beklager. Det er et litt ømt tema for meg. Men i dag er en ny dag. Ut med det gamle, og inn med det nye. Jeg kan love deg at den nye skolefotografen vil puste liv inn i dagens bilder. Spesialeffekter! Helt unødvendig, men det er jo en start! Det er ikke for sent å skulke bildetagingen. Ingen ville savnet oss om vi bare stakk av. Jeg vil ikke stikke. Min tapperhet fortjener et portrett i skoleårboka. Enig med Hiro. I år vil det bli annerledes. Bare se på meg. Jeg er ikke lenger klassens dust. Hei, dust. Ser ut som du trenger en makeover. Hva? Nei, la være! En alfaner har hemmeligheter dere vil dele. Max, hva har de gjort med deg? Total makeover. Skal vi hjemme oss i biblioteket? Uten et hint av skam. Jeg gleder meg virkelig til å se årets skolebilder få en høyere standard enn det de har hatt. Jeg er ikke sikker på om jeg har sett et slikt kamera før. Hva er denne til? Ikke! Du kan utslette hele skolen! Fra bildet, altså. Vel, så lenge årets bilder blir bedre enn de tidligere. Ta det helt med ro. Dette kamera leverer garanterte resultater. Melder dere dere frivillig til bibliotekstjeneste? Så klart. Vi er så glad i retrouttrykket i de trykte medier i disse digitale tider. Vel, det gir dere en plass på ærestavla. Sett ut disse. Det perfekte hjemmested. Ingen finner på å se etter oss i et bibliotek. Nei, dette var rart. Det burde bety noe siden du er ekspert på rart. Men det gjør det ikke. Jeg har aldri sett disse før. Sam? Stinky? Lucinda? Dette er rart. Vet du hva annet som er rart? Ingen av disse bøkene har bilder. Det er essensielt at du ser rett inn i mitt kamera. Det kom meg, man. Slapp av litt. Det tvillingmånene på Seraxon. Sitt stille, eller så skal jeg pryle deg med lansen fra gjensitting. Bare se på pipipen. Neste! Det er et helt år med skole som skvises inn i ett bilde. Hver detalj betyr noe. Hvert hår, hver øyevipp, hver eneste dråpe med lipgloss forteller en del av historien. Disse bildene lever videre i århundrer. Kanskje til og med for alltid. Så vi må ta dette på alvor. Skal du virkelig gå med den leppestiften? Er du sikker på at det var håret ditt sa? Pass på at du får den gode siden min, herr portrettmaker. En gang klarte ikke salamandermaleren å fange de beste trekkene mine. Og faren min fikk han... Stille! Den stemmen. Nå, se inn i mitt kamera. Dette infernalske apparatet er et forræderiets instrument. Kom, Amonsun! Ja! Avslør deg, din forræder! Ja!
Bare skyt til vi sier stopp. Gikk vi glipp av det?